hot. Clouding wolf, you make me hell of the moon. Really, you're a fire station, this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Fredag den 13. Det er bare ufattelig at Cleo får oss til å tilbringe natten her. Dere vil tilbringe natten her på fredag den 13. Skolens reglement sier at jeg ikke kan stoppe dere. Dere står foran en natt med uhyggelig terror og ufattelig skrekk. Ingen har noen gang klart en hel natt. Er det ille? Hvem vet? Jeg blir ikke her for å finne det ut. Mareritt, halliho! Takk igjen for at dere er her med meg, vampyrer. Torelai prøvde bare å få oss til å se dust ut. Fredag den 13. er jubileet til noe fryktelig. De sier at når solen går ned, vekkes en skapning til liv. Han lusker rundt i gangene på Monsterhai og jakter på offre. Æsj! Det er uhyggelig! Damer, det er tydeligvis bare et rykte. Vi må dele oss, så han mister sporet. Vi ses i kafeterian. Kom igjen! Vi deler oss, akkurat som meg og Claude. Han skrev aldri tilbake. Han bryr seg ikke om meg. Han skrev tilbake til deg. Jeg glemte brevene. Ok, bedre nå. Nei, du skal jo være min beste venn. Hvorfor gjorde du noe sånt? Kan vi snakke om det når vi ikke er i livsfare? Å, klart. Veldig overbevisende. Du, unnskyld. Hva vil den? Han uler ikke mot oss. Han gråter. Forsiktig. Hva er i veien, store venn? Fredag den 13. er ikke jubileet for noe grusomt. Det er bursdagen hans. Å, han er bare ensom. Men håret hans, hvem er stylisten din? Vi må gi deg makeover. Ikke mulig at de redde kattene klarte hele natten. Hei, Torelai. Beste natt ever. Savnet oss. Men hvordan